Takking her. Ser bra ut der fremme i spiss, Eirik Bransdal. Så kommer Northug nå i full galopp, side om side med Turvold Fossli. Trippel norsk inn i den avgjørende bakken. Og hvem har mest å kjøre med opp her? Fortsatt 30-40 meter igjen opp til toppen. Prøver å stresse Bransdal nå, Northug. Går virkelig for fullt her. Det er to norske, og Turvold Fossli, han følger. Han kan stake ned de to foran der hvis han klarer å holde kontakten. Åh, Petter Kofiker forbi! Det er glippet for Bransdal, som taper avgjørende fart, men jeg tror ikke han er stiv. Han misser litt teknisk bare. Og Petter Northug kommer til å ha ledelsen inn på oppløpet. Skal han gi fra seg den? Dette blir vel Eirik Bransdal eller Northug. Det er Bransdal som har ytteren. Gir plass nok til Petter. De går side om side inn på det korte oppløpet. 75 meter igjen. Bransdal kliner til. Northug har litt å svare på. Han blir litt stressa, for det er Bransdal som glir fram. Slår Northug i denne spurten ganske så suverent. Og det blir fire nordmenn øverst på lista i sesongåpningen. For en pangåpning for de norske herrene. Det var helt utrolig. Selv russere blir statister her. Både Petukov og Ostiogo er sjanseløse. Og Eirik Bransdal vinner i år, som i fjor. Sandre Turvold Fossli opp på pallen for aller, aller første gang. Og med det talentet og den treningsinnsatsen, tror jeg det blir en god del til. Ja, Bransdal lyktes veldig bra på oppløpet der. Han staket så fint og rent, og Northug er helt enig med det. Han stressa litt og traff ikke så godt i dobbeltaket som teknisk elegante Bransdal i dag. Det er sjelden vi har fått en sånn spurt mellom Bransdal og Northug på denne måten. Vi husker de falt på Beitostølen for noen år siden. Lå igjen begge to, så gikk de til oppløpet og spurtet mot hverandre. Da var det vel Northug som var best. Husker ikke helt det, men nå i alt en verdenskeps her, da var det hakket viktigere. Jeg har fått gode svar alle de fire norske her da, som er øverst på lista. Og Sondre Turvold Fossli får jo et gjennombrudd her med en plass på pallen. Han kan putte.